Scenen er din. Vær så god. Tusen takk. Jeg forsvant, det. Jeg gikk liksom inn i en annen sfære. Det var veldig vakkert. Tusen takk. Jeg kosa meg. Jeg satt og så på det. Jeg følte at jeg var under vann, at du var en slags havfru under vann. Jeg ble helt sånn mesmerized. Den styrken du har til den ringen, og fleksibiliteten din og balansen og wow! Måten du forteller historien din med bevegelsen din og alt det der. Det er som om den ringen er hjemmet ditt, og ingen kan ta det fra deg. Jeg ble veldig rørt. Og jeg måtte prøve å tenke hvorfor jeg ble så rørt. Og det tror jeg er for at du ser så fri ut der oppe. Det ser ut som at hvis ikke du får lov til å gjøre dette her, så har du gått til grunne. Det stemmer litt. Ja. Og det følte jeg i såpass stor grad at jeg hadde lyst til å bare sende det rett videre. Tusen takk.
Før du gikk på scenen, så sa du at det som skjer når du kommer deg opp i den ringen, at du går inn i din egen boble. Ja. Men så klarte du å ta med alle inn i boblen din. Det er helt sjukt. Det er jo det jeg vil, ikke sant? Jeg legger alt i det her. Jeg har ikke gått på skole på mange år på grunn av sykdom, og alt ligger i dette. Så det betyr sykt mye. Margrethe, du vet du hva dette betyr? Ja, det er så mange tanker i hodet mitt nå. Det betyr at du er direkte videre til semifinalen i Nattbilletter. Ja, det her føles som noe jeg drømte. Ja, jeg kunne ikke drømt om noen gang. For en fin drøm. Veldig fin drøm. Går det bra? Ja. Sutter jeg uten jeg er i gang? Ja, men det var jo helt fantastisk nydelig. Vakkert. Det var jo helt magisk. Nei, det var velfortjent gull. 100%. Bøser der, altså. 100%. Ja. Make-up! Make-up!